Furry, det varierer i forskjellige ting da. For at da jeg var liten da, det første gang jeg var på Formel 1 da, så min favoritt Mischa Schumacher. Han kjørte Formel 1 sin 1991, og han vant, vant mesterskapet i 1994 og 1995. Og så var det, så hadde han veldig tøff tid i 1990 til 2000-tallet, da han hadde vunnet 5 mesterskapet på rad. Og så føler jeg, altså, i 2004 da, så tenkte jeg bare, nei, han vinner hele tiden, så tenkte jeg bare, nei, du, jeg får bare finne en annen fører som vil være min på ditt. Og da sikter jeg på en annen spanjol som heter Fernando Alonso, og han synes han er veldig kul. Og så møtte jeg, og så støtte jeg på Kimi Räikkönen, altså, og så oppdager jeg Kimi Räikkönen, mener jeg. Så han er veldig god, så han er veldig kul da. Og så oppdaget jeg Lewis Hamilton da, han første mørkhudende Formel 1-fører da. Men han er ikke fra Afrika, han er fra Storbritannia. Ikke mest forstår. Så mine favoritter, mine Formel 1-fører, favorittformel 1-fører, det er tre. Det er nemlig Fernando Alonso, Kimi Räikkönen og Lewis Hamilton.